så vi kommer inn i kvartal. Da det lukter, det så reiten i denne revolgen, hvis det er å gjøre noe der, da er det så annet det heter, og det som vi har ordet i debatten, og det tenker seg ut, det innlegget til Elke Reiten, og det satt strekt. Ja, hvorfor det? Helse og akuttberedskap, det viktig for alle. Det hører vi av om i hele landet. Og i den høringen så står det at berørte kommuner skal høres. Og vi nå absolutt berørt. Vi både en ny kommune og en ny region. Så jeg synes det på sin plass at kommunestyret skal få være med på dette. Vi tillitsvalgt for folket i Halta fram til 1.30 i Tårte i 2019 her nå. Så slik så synes jeg dette er helt rett at vi får være med på. Her i kommunen, det har vært en stor kommune i omfang. Så stor at dette beredskaps... forskriftene er vanskelig å oppfylle. 90% av befolkningen skal ha 40 minutter akuttberedskap. Det er belemmen på Kirksøterøen, så er det sikkert helt greit. De kommer til å starte på 40 minutter. Så er det i fellesnemnda, og jeg har en halv time, så han er en naboer på en gang. Så han var ikke enig til at han ville være med til Møre og Romsdal. Så jeg vil støtte en Sverre Ulrum med å flytte opp og prøve velferd og gjøre oss litt bemerkt med at vi ønsket å ha ei vakt. Vi har hatt diskusjoner i kommunestyret før med på Harsje kommune også, for det har vi avstander å gjøre. De er det at Eindalen og Rogalen blir noen år, de vil ha tilbakeganger. Så det har med avstand å gjøre, men når vi har en slik kommune i Arnavns, så synes jeg vi må i alle fall prøve å ta det i betraktning og legge til rette for at alle sammen skal ha det så trygt og godt som mulig i kommunen. Både med fødetilbud og akuttberedskap. Og MK-sentralen skal være med en kommune, står det. Men jeg tror hvis vi ligner der, at det kan komme an å få avtaler med at vi er med to, så vi har en MK-sentral tilknytning legevaktkorten så lenge som vi får ha det. Takk. Takk, Helbjørg. Da har jeg fått nye navn på lista. Det er Einar Romøy, Tove Høyre Lærvig, etter at de øvrige har fått ordet. Da er jeg strekk satt. Og da får Irene Rød-Hågan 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 Rød-Hågan. Kunnskap angående det med antall fødseler her i Harsa. Da ble følget til kirurg, så representant Botten sier. Men at det har forresten tilkommet nye ting da, i Sverige. Vi hører i media at St. Olav har sprengt kapasitet og klarer faktisk ikke å ta imot fødene. De ligger på gangen på badet. Og den sendes faktisk rett hjem, rett etter fødsel. Så dette vannet er vesentlig moment i saken som jordbøra, altså faktisk er helt til å fortelle om. Ja, og til Irene Rågan sier jeg som jeg sa i starten på møtet, at Rågan så avgjør hvem av sine jeg ønsker at skal ta ordet. Kristian Negård, først spørsmål. Det ringer jo, eller? Klokken her.
det er mye gode innspill, og jeg tror at vi får ikke det syvende og sist, så er helsevård sikkert godt varetatt om uansett hvor vi hen. Om det blir trøndere, eller om det blir møringer, det tror jeg blir mindre å si, men klart det er hvert de har, og ikke de får. Men den nye heim da, han skal nå foreta det meste bra, både når det gjelder PPT og IKT og MRT, men et alternativ hadde vært at den nye heim har gått over til det interkommunale samarbeidet med Engra og Smøla, men jeg har kanskje forstått det slik at det ikke er så aktuelt da, når doktoren kanskje ikke inn på kjøkkenteren ønsker å kjøre det egen vakt. Men vi har fått landfast mot Engra, så det er noe en mulighet, og det er jo ikke lenger til Engra, da det er til Orkdalen for dem i alle fall, så det kan jo være noe tro på for fellestanda. Og så skjer det jo at det er et innspill som jeg har lyst til det, og kanskje flere ganger nå, men det er med at det kan kanskje være en løsning til at vi deler noen kommuner inn, men vi har to interkommunale samarbeid i dag. Og så det innspillet som da er et vedlegg også, det synes det er kanskje et kjølig godt innspill, det er at det er muligheter for å tilhøre to helseforetak og to AMK-sentraler. Det er bare myndigheten, det er større på oppdagen for at vi fikser det i dag, og det beste for innbyggerne. Så det kan hende at det blir forslag for, så vi kan stemme over. Takk til Kristian Tegård, Jørn Olav Engdahl, neste år. Som står her, den er på fire sider opp. Og jeg mener at rådmannen har vært innom alle de bekymringene og det som vi har snakket om både i dag og det som har vært ikke oppfyllende. Vi snakket om legevakten vår og om ambulansen og dette her, så utgjør det en stor del av hele øvrigsutdannelsen, slik som det går. Så når det gjelder det med følgetjeneste til jordmor, det er jo noe vi har i dag. Og vi ligger på statistikktoppen når det gjelder transportfølgingen i dag. Så da vi vet hva vi har. Vi har da rundt 35% dekning på den vaktingen som er på følgetjeneste, eller på følgetjeneste. Og den kommer seg helt sett mot rundt. Det har vært litt testinger i forskjellige retninger. Jeg har også noe om det at ja, man kan ikke hele heim være med i helse Møre og Romsdal da. Og så får man noen annen ha en liv av to AMK-sentraler for helsetter. Ja, da blir det noen annen som har det. Så det er sånn at vi tjener ikke bort. Altså, Orkdalen, legevakta på Orkdalen, den dekker jo ikke bare heim kommune. Det er jo flere kommuner som er med i legevakta på Orkdalen. De må jo fortsatt holde seg til AMK-sentralen samt Olavs. Så det er bare flyttet til en annen plass. Og det er jo andre legevakttjenester som trenger seg til Torsen. Så jeg skjønner ikke helt logikken til at vi har fått bort problemet. Jeg kommer ikke til å slutte noe som helst stedninger. Jeg mener jo at jeg kjører på formulertet jeg står. Og det å tikke med i utdannelsen slik som forelik her, mye fra det leger og utdannelsen og utdannet i sitt legeskrift. Jeg har bare ett lite spørsmål av dem som har formulert det, eller da rådmann også. Og det går på det at blant annet i avgiftsnitt så står det at det er urimelig å se for seg en løsning der fødekvinner fra Halsa skal transporteres i 2,5 timer til St. Olavs hospital.
Når man kan gå frem til Kristiansund sykehus på 35 minutter med ambulansebåt og i overkant av en time med bil og ferge. Da lurer jeg på, er det fra samme plassen i kommunen, beregnet der, reisetiden der? Eller er det fra utgangspunktet og i beste fall den ene retningen og i verste fall den andre retningen? Da kan vi kunne gi et faktasvar på det. Så jeg kommer som sagt til å støtte rådmannens innstilling, og jeg mener bra for rådmannen har gjort en ny jobb når vi prøver. Løsning. Takk. Det er Olav Gahr. Hei, det er Olav. Ordfører. Når doktoren vår mener at vi kommer til å få en dårlig TV i Trøndelag, og tar om viktigheten av øyevakt, og at det ikke er aktuelt å ha vaktarbeid for denne gangen, da bør vi høre så. Når jordmoren vår går i bresjen for den lokale bunadsgeriljaen for å bevare TV-øret på Nordmøre, da bør vi høre på. For får vi rekruttert helsepersonell til Harstad med en ny avtale. Hvis de skal pendle 2 timer til Orkanger. Og hjemme. For selvsagt er det mulig for Harstad å tilhøre helse Møre og Romsdal med resten til å hjem TV St. Olav. Det er det vi gjør i dag. For det er avstand å få til et samarbeid med de naboene som ligger nede oss her, så er det viktig. Så her, det er ikke noe papirvedtak jeg hører. Så her er praktisk liv å leve. Og bekymmelse for ankomstsentral. Mobiltelefonen har fortalt om basstasjonen i TK-bladet. Og fasttelefonen vet jo alle som jeg står igjen. Så dette her er ikke noe spørsmål til helt opp. Så konklusjonen er at vi kan ikke gjøre det, så kan man foreslå det uten å vette konsekvenser. Takk. Takk, det er Rondheim. Ja, han får et rolle bare i hans, og det er ikke siste ordet. Bare vi får inn med folk som har fått det. Ja, takk, ordfører. Koffer er Nordmøre i opprør mot Helse Møre og Romsdal. Det er kanskje fordi at ikke alle tilbudene som de kommer opp med nå er så gode som nordmørskommunene vil ha. Koffer protesteres det mot nedlegging til fødeavdeling og til Aure rehabiliteringssenter. Og det kommer trusler om at de vil overføres til Trøndelag i stand. Det er ganske sterke krefter som jobber for det. Og det er sikkert ikke uten grunn. Og det blir bedt om garantier her, og hva tilbud for fremtiden kan det garanteres for. Vi vet ikke hva som blir bestemt over oss for. Det er ikke vi selv som bestemmer til hver tid vi kan ytter og vi kan kjempe på, ja. Men til 7. sist så er det ikke vi som bestemmer. Og dette er kun en høringsuttale. Vi har fritt sykehusvalg, har vi. Og helikopteret kommer som regel når det haster som mest. Det vil det vel også fortsette å gjøre. Øyvakt er et kjempebra tilbud, og legevakta i Harstad er vi selv fornøyde med. Og den vil vi prøve å beholde, og det står også i intensjonsavtalen. Og det står det vel også i utredningen her, at vi ønsker å beholde den. Øyvakt frakta vel mestparten doktor som er på vakt, og kanskje ikke mest pasienter, uten at jeg har ikke noe tal på det, men
slik alt for jeg har forstått det, at det er mest frakting til legevakt som sitter på Smøla og skal innover til Harsa eller vice versa. Men at legevakttjenesten er viktig for oss, det er helt sikkert, og vi vil fortsatt arbeide for at vi skal beholde den. Det er jo et kommunalt anliggende som vi må fortsette å jobbe med opp imot Smøla og Aure. Skjønne opp til dem og hva dem ønsker og hva dem skjer for seg. Følgetjenesten til de fødende, den er viktig, og den er jo ikke optimal i dag, liksom Jørn Ola Heimdahl sa noen ord om her. Vi håper at helseforetaket vil ta ansvar for følgetjenesten og ikke legge den over på kommunene, som det også har vært ønsket om. De vil at kommunene skal ansette jordmødring og ha det ansvaret da. Men det får vi tro at det ikke blir noe da. Det er ikke så lett å få nok søkere på de stillingene, i hvert fall ikke når de blir bittesmå. HIPS står det litt om, og håper også at vi greier å få en avtale der at HIPS blir ivaretikket fremover. Det er viktig tilbud der noen kommuner i rundt oss her over Harsa. Så det er også en gruppe som kanskje ikke roper så høyt, men de trenger virkelig å få et tilbud i nedområdet, for å kalle det. At de må kanskje slippe å fære så langt for å få en time samtale. Rådmannen har redegjort for innstillingen og tykker at det er bra, det som er skrevet. Og jeg tror at det å gå for rådmannens innstilling noe i dag, det kan vi godt gjøre, og jeg kommer til å gjøre det. Men at det blir viktig at vi er med i dialogen fremover, og vi er på de rette arenaen for å jobbe for våre interesser i vår del på den hele kommunen. Ja, takk. Takk for Tore Karin. Da tror du fikk en replikk fra Ella Rondheim på innleggene. Og særlig en replikk fra Sverre Vardum, men først er det en Rondheim replikk. Vær så god. Takk. Hun Tove Karin deltok selv på i Børøsgrillene da hun var oppe og ledet her. Da må hun være for bedre kaffe produsert. Og det Burasbyen er produsere fordi vi mister det lokale TV-et. Det da å si nei takk til Helse Møre Romsdal, det er det tvert mot motsatte på ditt. Og du sier at vi må engasjere oss og få oss påvirke det vi kan. Kalle skal kommunestyrken påvirke. Vi har ikke engang en bolig om kommunereform nærmere i kommunestyrmøtet. Og så var et spørsmål jeg fikk svar på fra rådmannen. Og det er, har rådmannen kallet meg ved å spørre om fremtiden for Eivå? Fikk du tidligere for det ekstra på grunn av spørsmålet deg her, vær så god. Takk for det. Da er replikken, Karin Vardum. Ordfører her, representant Tove Karin Lærvik, sier at det er bare en høringsuttalelse. Ikke så galt viktig for innflokten. Nå må vi begynne å støtte oss i kommunen her. Det er viktig å vise frem at vi står for øyevakt, og så ikke blir det bare gi bort. Takk. For Hansen er det faktisk anlegg til 2.30, sikkert for å svare på to replikker, så skal det. Jeg skal ikke ordre til det. Da får vi litt rangt i rådmann og ordfører her for å gå inn her per votering. Og jeg minner også om at vi har fem nytt på overtid, men jeg har ikke tenkt å gjøre det. Bare rullet, så får du noe det.
sendt fra Einar Rolland og Sverre Ulum, tror jeg. Samme det. Ja, en liten korrigering i forhold til det jeg sa på fraksjonen, om jeg skal ta det der. Du kan få ordet når forslaget er vist til kommunestyret, du så. Takk. Tekniker, så er det bare opplyst om det at når vi kommer på talsjonen, så slipper vi å slå på mikrofonen, når vi går, så slipper vi å slå på og topp. Hvorfor står du ikke på hele tiden? Ja, det er litt med lyden som sånn. Det er såpass mye støy i denne forsamlingen, at hvis vi skal bruke den, så bør den gjøre det opp. Sier dem som er mer teknikere. Ja. Hvem er du på Rådmar? Jag tror på det nå, hvem som holder man hjertet klar for å få det opp og nære. Henstilling fra representanten, Irene Røvågan, om å åpne for klargjøring av helsestatistikker. Fødselen tror jeg fører oss langt inn i kvelden. Men jeg har gjort litt avbøtende grep på viarsing. Noen statistikk rundt førstene som hører til ROS-analysen som Helse Møre og Romsdal har gjennomgått ved forslag om nedlegging av Kristiansund sin fødeavdeling til forhold til Molde. Det skal de ha fått på e-post. Så det får være det vi greier å få til det. Og så er det mottatt forslag fra tre representanter som vi får hjelpes til å se om det finnes likhetstrekk i som kan gjøre dem enklere å votere over eller eventuelt samordne. Kan se ut som forslaget til Kristian Nergård i alle fall rettet mot en bestemt plass i innstillingen, og det skal Kristian Nergård etter hvert få ordet til å få klargjort. Har han i en eventuell uttale her også, som vi sannsynligvis avgir, da det skal fylles inn. Det som gjelder antagelig Sverre Ulum, som har sagt det muntlig, mens det ikke er klargjort skriftene i forslaget hva det skal plasseres inn igjen. Det står bare vist til siste punkt, men det er antagelig under et avsnitt som det må vises til. Ikke for å være firkantig, men vi vet hva lett det er å snurre i protokollen. Einar Vågland sitt forslag, så langt jeg leste, var også adressert bestemt plass i en høringsuttalelse, hvis det ikke skal stå som det eneste vi skal som det eneste vi skal uttale, og det nikkes når jeg sier det, stemmer det at det er det eneste kanskje hvor hun skal si i samtidig i dag, det du foreslår. Du forstår slik? Ja.
Og for Kristian Vegård går det til å presisere plassering av forslagsteksten, deretter Sverre Vølum. Regner med det 50 og noen, det kan samordnes, så det legger vi ikke borti. Og så vil Robert deretter forrette å svare på noen spørsmål som jeg tror henger litt enn jeg kanskje. Vær så god, Kristian Vegård. Jeg håper det her. Jeg har ikke tenkt inn i enda et forslag, tror jeg. En sånn gang til hvor det første forslaget mitt er egentlig under oppsummering. Det andre kulepunktet. Det tror jeg kanskje stod til Gjevåsen da. Så står det i setning alt etter AMK-sentral og før Folkestad kommune. Det strykkes, og så erstattes det med det som står her. Så har jeg også sendt inn et kulepunkt til, til man også ble fått det. Hva er det du legger spent, eller? Nei, ikke det. Det er så langt ikke fra skolen, men jeg har fått det opp det, men det er sikkert det i teknikens verden, men jeg sendte det fra. Det var, det kom kjøleskjent da, bare for å... Ja. Det er et læringspunkt kollektivt, ikke for Kristian spesielt, men det er at når de i hvert fall har klare forslag for hele møtet på innan, så er det allmenn forhold at de er innsynkt, slik at administrasjonen kan forberede seg på dem. Vær så god, Kristian. Ja, så neste blir det tilleggspunkt, for at det er sånn som det skjer på dette som i høringsuttale, så sier det at om hva som står i hva som rekkefølge og hvem står i ting, kollepunktet, det må man stå dem som skal ta det her høringssvaret vårt, de skal lese det, så om det kommer inn noen tilleggspunkt her som det synes du egentlig bare er på sin plass, så jeg tror ikke mulig for at det kan stemme på alle de kullpunkter som kommer, for det er ikke noe, det er jo innspill til dem som skal ta beslutninger, så det kommer et tilleggspunkt, det er at Nyheim kommune bør se på muligheten for en deling av kommunen bedre under helsetiltaket. Dette da Nyheim blir en langstrakt kommune som i dag har to interkommunale legevakter og tilhører to helseforetak. Ved en deling vil legevaktordningen bestå slik den er i dag. Det er bare et tilleggspunkt, og så får det start det som står her på. Jeg håper det er forklaringes. Det er et lite spørsmål for å... Det første forslaget ditt, det skal knyttes til et punkt. Kølpunkt 2 i oppsummering. Til deg. Ja, etter AMK-sentral står det i teksten. Etter det første linje. Ja, men da blir det en redigering, selvsagt, som skal fikse det. Ellers så kan rådmenns innstilling stå til en redigering. Ja, takk for det. Alle forstod det Kristian la fram. Da er det Sverre Vølum som får karriere. Vær så god. Hva vil du skal skrive her? Nei, jeg kan skrive her, men det passer meg selv godt inn, så tar jeg bort den første linjen der, som står i siste punkt i oppsummeringen, for lenge har bort den linjen der, ja. Og så lar vi den teksten der stå, så foreslår jeg at vi plasserer det inn i andre avsnitt under akuttberedskap og legevakt. Det tror jeg passer lett. Settes inn. Som andre avsnitt. Under kulepunkt, akutt beredskap og legevakt. Nå gjør jeg sånn så synlig jeg. Jeg er ikke ved å glede seg nesten min.
sitter den på tørst og ikke her da. Jeg har sagt om du er fornøyd med det som sekretæren prøver seg på det da. Som er gamle harte kan jo det eventuelt diskutere kan han ikke dra det er dagens gamle harte, altså dagens harte, selv om det er klatt der, det er ikke det mer kan gå til å harte, altså. Var det jeg tenkte da, men altså, i og med at det skrev gamle harte, så var tanken at vi blir til heim. Ja, det var den gamleste varianten av harte, tror jeg faktisk, og han er buksa oss på 80-tallet, så da er vi på 1837, så det ikke var det nøye. Og det her er drikket nå. Det har kommet to avar, ser du. For ferie, på forrige Sverige med, det står ferie ambulansebåten øyvakt, så står det av, og det det på linje ferie ut da. Tre linjer lenger ned. Ja. Det ligner litt på en workshop da, men det er viktig å få klargjort forslaget i hvert fall. Så er det et forslag Einar Robrand har brukt, som da sier at det der uttrykket skal erstatte føringsuttalelsen til forslaget eller innstillingen fra Rådmann. Det er vi alle klar over, og det ligger til at det blir votert over først. Er det ønske om ytterligere klargjøring, spørsmål i forslaget? De er klar? Da går vi til votering. Og jeg vil ta hjelp av PC-en til rådmann for å få gjengitt voteringstema riktig her. Da er det slik at rådmanns innstilling da, slik det foreligger, blir satt opp mot forslag fra Einar Vogland til erstatning for som innstilling. Den som støtter innstillingen til rådmann for Olsiro, den som støtter forslag fra Einar Vogland, stemmer og disse stemmetegn her sammes. Og unnskyld, da var jeg forsvar. Vi stemmetegn. Da er det feil det forslaget mot tre stemmer? Da anser jeg forslaget både fra Sverre Vullum og Kristian Negård som tekst som skal presisere eller utfylle rådmanns innstilling. Og da blir det satt opp til votering hver for seg med anledning til å stemme for begge fra alle representanter. Jeg håper det var rett uttrykt. Da gjør vi det først slik at det er Sverre Vullum, tror jeg, sitt forslag som det blir votert over først. Det spiller naturligvis ikke noen stor rolle heller. Men da setter vi rådmanns innstilling til votering opp mot forslaget til Sverre Vullum da, som blir rådmanns innstilling pluss den teksten som er forelagt oss. Den som støtter rådmanns innstilling slik som det foreligger, den forholder seg ro. Og den som vil ha inn også teksten fra Sverre Vullum viser stemmetegn her stemmes. Fyll forslaget fra Sverre Vullum mot 6 stemmer. Er det noen som ønsker kontra? Det kan ikke se. Så er det likeledes forslag fra Kristian Negård. Vi ser teksten som er foreslått tatt inn. Den som støtter, unnskyld, to forslag. Skal da voteres over samtidig, vil du tro? Underrekk? Ja, det er det. De slås sammen til et forslag. Den
regjering som ønsker forslaget fra... Unnskyld, den som går for Romans innstilling for Holse Ro, den som støtter forslaget fra Kristian Megård, viser stemmetegn her stemmes. Da faller det forslaget med mot 5 stemmer. Da vi klar for protokollen og rådmannen er klar for protokollen, og så blir det å kontrollere inn for Tove Karin Hansel Ervik og Sverre Glund. Vi skal observere rådmannen i 4 roller i dag, tror jeg. Han har vært rådmannen, og så har han vært sentralprogrammet. Hvis det er lov å si det om den som opererer servicekontoret. Og så har han vært både møtesekretær og rådmannen. Og han har vært ansvarlig for tidsstyringen, så vi sikkert har vært en halvtime bedre ute her også. Nå er jo 5 på halvtime, men vi nærmer oss. Vær så god, rådmannen. For å følge meg litt godt, så skal jeg også nok skrike ut hvis det er noe jeg har glemt på. I alle fall det her som har notert. Og saklista. Denne her er saklige behandling. Det er en sak som kommer sånn.